Framnes. Skolen er en heim, og denne heimen er en skole. Slik vart vi yngste velkomne. En liten hær av mer eller mindre skolesfolkne halvstyvinger. Yngste velkomne av lærere som brann for oss, for sjelene våre. At vi måtte frelsast, vi som ikke alt var frelste. Bakom oss stod foreldre, men også ofte tanter og kanskje onkler, som hadde penger og ville oss så vel. For nokre et mogningsår, for andre ei kunnskapskjelde som setter oss i stand til videre utdanning. For alle et hav av nye venner, nokre venner for livet, nokre for et livs samliv. Og for nokre få, et frustrerende år med vantrivna og protest. Men de fleste hadde ei lukkeleg tid. Fikk dyrka et tresser, lærte nye ting om seg og om andre. Og det hendte noko hele tida. Vi trong ikke kjede oss. Gikk turer til Krokavatn om høsten. Baksa i snøen på Kvamskogen om vinteren. Høsta poteter og eple på gårdene omkring. Gikk svermeturer på Aksnesvegen og til verdens ende støtt. Leika i halvmørket på kaien til den vart jaga på rommet. Det måtte ikke hende noe som ikke skulle hende. Ordløst, pietistisk. Skolen sitt rykte kunne stå på spill. Likevel, spanende, ulovlige kakefester på rommet. Møte og andre samkommer. Kaffe i dagligstova. Kameratsamvær og huslikvelder. Julefest, ikke minst. Og sång og musikk. Alltid sång og musikk. Og framfor alt korsång. Å la mitt liv om Jesus taler. Å la mitt liv om Jesus taler. Resten av livet har jeg sunget. I kor og alene. Det er jeg mest takksam for av alt jeg fikk med meg. Skolesongboka vart ei fille. Jeg kunne alt utanåt. Og så drog vi på tur, båt og buss. Våge hadde aksjer og satt i direksjonen for HSD. Det vart rabatter av slikt. Og turer hit og dit. Sång og musikk alle steder. Og vi fikk besøk. Storsongarar og stortalarar. Skolen vart et kultursenter. Sitat som set i minne. Vær alltid fornøyet, ha stetse for øyet, at du har det godt. Men oppløst i tårer måtte vi til slutt fara, hver vår veg. Minna bær vi med oss livet ut. Facebook kom og held oss framleis saman.
Stilt går vi bort, ein etter ein. Eg trur vi fikk mykje med oss, og noko har vi med til den andre sida. Trua, vona, kjærleiken. Og størst av alt er kjærleiken. Kjærleiken som er sterkere enn døden. Hans kjærleik som skal bære oss over.